Nå snakker vi om hva vi lærte i dag. Ja, i dag har vi lært noe veldig fint og gul. Han er veldig klok i sin bok. Som croissant til frokost. Du skjønner, Gud sitt ord er jo for jent og gutt. Nå som vår sang er slutt, har vi en titt. Romerbrevet 8, 39. Verken det som er i det høye eller i det dype, eller noen annen skapning, skal kunne skille oss fra Guds kjærlighet i Jesus Kristus, vår Herre. Wow!